klokken er... unnskyld. Klokken 12. Ja, unnskyld meg, men klokka er vist 12, og det er på tide med en ny videoblogg. For Stavanger så har snø, og San Miguel så har for så vidt greit nok vær. Men vi har vel best vær i Merida akkurat i dag da, selv om det startet veldig kaldt, så bildene viser. Men det har nå blitt litt varmere etter hvert, og vi får vel den varmeste dagen vi har hatt på lenge. Det er vel mye som tyder på at det var en ferd med å komme til Merida, og det håper jeg ikke for tidlig. Håper jeg det er uvanlig tidlig, da. Det er jo det, men nei, det pleier jo å være regn på denne tiden, men det har det ikke vært de siste årene. Men se her, markene begynner å bli grønne, så det er jo ikke verst midt i januar måned. Ja, nei, det er ikke verst. Det er dagen for, eller tiden for å hente ungene på skolen, og da er det mye kreativ parkering, vil jeg si. De parkerer jo jevnt overalt. Men det er jo greit. Det er litt av den friheten du har i Spania. Det er ikke sånn... Politiet er mer opptatt av om du hindrer trafikken, ikke om det formelt sett er lov å parkere der. Det er forresten en morsom historie om noen som har lagt en bil, en sånn DeLorean-kopi, i snø på en plass hvor det var ulovlig å parkere, og den hadde politiet satt bot på. De trodde det var en DeLorean som sto der nedsnødd. De skrev på Twitter, "They made my day," eller "They made our day." Ja, dere ser det blir ikke så verst i dag, så kommer det litt skyer de nærmeste dagene, det er jo litt dumt da. Men det er i hvert fall ikke noe regn på gang. Får vi se hvordan det er i San Miguel da. God morgen, her er været fra San Miguel. I dag blir det en overskyet dag. Rundt 15-16 varmegrader. Og en vind kommer kanskje opp innen 5 meter i sekund. Så det er ikke så mye vind, men det er vind uansett. Men dessverre så blir det overskyet i dag. Solen kan titte frem på ettermiddagen. Så derfor ha en fortsatt god dag, eller rett og slett god helg blir det etter hver siden det er fredag. Så ha det godt. Og god helg til deg og gode. Ja, vi får faktisk mer sol og mer varme i dag. Men jeg ser jo på lengre sikt, så er det vel nok så likt da. Det er ikke noe spesielt varmt noe sted i Spania, det er ingen rødfarge noe sted. Ja, vi får se temperaturen i Europa før vi går og ser på snøkaos og i Stavanger. Triste saker med snø, altså. God morgen, Jarl. Jeg overlater snakkingen til en god kommentator, så ja, her er vi her for Stavanger. Ha en god dag. Jo, takk for det, Ole. Jeg synes nå at du gjør en god jobb selv, jeg da. Ja, det er kjekt å se videoene fra Stavanger. Selv om jeg vel ikke akkurat påstår at jeg liker dette været da. Det er jo derfor vi bor her i Spania, mye på grunn av det. Ryggen min tåler det rett og slett ikke. Jeg får skikkelig vondt, og ja, jeg tåler ikke sånne temperaturer. Men det er ganske lave temperaturer her også da, så vi holder oss mye inne om kveldene i stedet for å gå ut. Nei, skal man bare se på bildene dine, så kommer... sånn som langtidsvarsel og temperaturer i Norden og sånt etter hvert, og så etter det så kommer dagens kaffeblogg, som jeg synes at ble litt ok. Der avslører vi en svindel med skjeier som er bøyd feil vei. Det er ikke bra, det er ikke bra. Skjeier som er bøyd feil vei, de er ikke lett å spise suppe med. Nei, dere får ha en god dag i Stavanger. Så bare nyt disse her snøbildene som Ole har tatt i dag. Åh, det ser helt grusomt ut. Åh, her snør det igjen.
Åh, det er jo grusomt. Det er bare fælt. Tiden for en Åse Kleveland, den åpenbart forbi i norsk politikk da. Ja, riktig god fredag, alle mine venner. Ja, det blir en fine fredag, tror jeg. Men han starter iskaldt. Det er helt sprøtt at vi skal være utsatt for så mye kulde her i Extremadura. Det er ganske sjokkerende. Altså oppe i fjellene der, ja. På toppene der pleier det å være snø om vinteren. Men nå er det snø på fjelltoppen og rundt Guadalupe. Og for noen dager siden så snødde det opp med kloster og tentodie. Jeg hadde døvet hvis jeg hadde sett det var snø her, altså, men så gale kan det vel ikke bli. Men det er gale. Men det er ting som ikke er så gale, og jeg fikk en bråte med kommentarer i går, det er jo alltid kjekt. Jeg har ikke fått sett igjennom alt, men jeg tenkte jeg skulle gjøre det live nå med dere. Så har de skrevet nå, kom nettopp en sånn ekspressmelding. Det skal lages en lang dokumentarfilm om Arbeiderpartiet. Den skal hette Sex, Lies and Politics. Det er sikkert en kjempesuksess. Ja, så den kan sikkert anbefale, så jeg tar og anbefaler den usett. Han er ikke produsert enda, men Sex, Lies and Politics. The History of the Norwegian Labour Party. Det er det som står beskrevet på den. Ja. Dessverre det skrevet på en serviett, så du kan ikke liksom vise det frem. Det ser så dumt ut. Serviettlappene mine. Nei, han har i hvert fall fått tilbake de vanlige lappene. Husker dere hvem som sa det? Jeg får ikke høre han i dag, men jeg skal jobbe med saken. Jeg skal få høre han i morgen, håper jeg. Vet du det, det er faktisk litt jobbing det der. Hvis jeg skal ha en YouTube-video på padden eller telefonen min,
så må jeg først laste den ned fra YouTube til PC-en. Det går på et vis. Altså, det er mye som ikke går, men akkurat det å laste ned, hvis du setter på en fil og så er du vekk en 4-5 timer, kommer du tilbake og ser en ferie. Så det går, men du er ikke ferie da. På den gamle dritten der, kan jeg ikke kjøre Google Fotos. Så jeg må ta og legge den filmen på en stikk, og sette den over på den maskinen som egentlig bare kan brukes til å se TV på. Men jeg klarer å bruke den på Google Fotos også av en eller annen grunn. Akkurat det har funket. Så da kan jeg laste den opp til Google Fotos. Og så kan jeg ta og laste den ned fra Google Fotos til min mobiltelefon. Så jo, jeg kan absolutt laste ned YouTube-videoer og ta de med, men det er litt mye arbeid, synes jeg. Det skulle vært en enklere måte. Altså, det skulle vært en sånn under YouTube-vinduet så kunne det stå download. I hvert fall hvis den som hadde lagt opp videoen hadde sagt at det var ok. Og mange som gjør det. Altså, jeg skriver jo, legger jo alle mine sånn Creative Commons, det skulle jo bare mangle. Det er ikke alltid de får være der, da. Hvis dette musikken blir forbudt i Tyskland, så blir de automatisk tilbakeført til standardlisens. Og da fikk jeg en del kommentarer i går, som sagt. En av de hyggeligste kommentarene, det var jo ifra en som jeg forholdet ikke har lyst til å avsløre navnet til. Det vil si, strengt tatt så vet jeg det vel ikke engang. Det ser vel mer ut som sånn kallesignal, sånn så du kunne hette på Twitter eller noe sånt, samtidig så det kan være ditt navn. Men så står det skrevet i uten stor bokstav, og da er jeg straks tenker det der er en sånn Twitter-navn. Men vi er i hvert fall blitt Facebook-venner. Og holdt på å si, jeg tror det er første gangen jeg har lagt til noen på Facebook uten bilde på profilen. Så det er litt spesielt. Men siden du skrev det der på i kommentarfeltet på YouTube, så tok jeg sjansen. Og jo, du har jo i og for seg rett. Jeg vet veldig mye. Men det var jo egentlig med helt fra starten. Sånn tidslinjemessig så kan du si at mellom våren 82 og 88, sommeren 88, så var ikke jeg i bransjen. Vi var i konflikt med statens medieforvaltning, det het ikke det den gangen, det het Nærkringkastningsnemnda, som jo ikke likte at vi hadde drevet med piratsendinger, så vi fikk aldri konsesjon. Men selv fra den perioden så vet jeg det meste. Jeg vet veldig mye. Ikke det jeg alltid har lyst til å si, da. Men jeg har jo veldig lyst til at historien skal bli bevart. Så basert på alt det jeg vet, så kunne det blitt lagt en dokumentarserie om radio- og TV-historien. Det kunne ha blitt lagt en dokumentarbok. Men det kunne også vært lagt en skjønnlitterær bok. Jeg ville sagt serie, for det er mer enn hva du presser i en bok, i hvert fall hvis vi tar med alle sidehistoriene, for dette, de er det også mange av. En del av de inneholder elementer som mest av alt passer inn i en kriminalfilm. Og ja, det er mye rart. Jeg har til og med hatt rykter om at det er litt MeToo-en i saken også nå. Det vet jeg ikke om jeg kan kommentere videre en dag. Jeg har fått, skal vi si, en bekymringsmelding. Og basert på den bekymringsmeldingen så har jeg jo gjort mine tanker om hvem som kan være ansvarlige. Men det er så lenge siden at det kan vel være bortimot umulig å bevise. Men jeg skal ta kontakt med dette vittnet igjen, jeg, og høre om jeg kan bidra med noe informasjon. Jeg har fått noe informasjon, den kanskje jeg deler med dere, for jeg har foreløpig ikke snakket med vittne om det.
Men jeg kan jo være interessert i å komme til bunns i den saken, det må jeg jo si. For vi skal ikke ha sånn hengende over oss, altså, vi vet ikke hvem det er. Sånn, det er kjekt å få luket ut. men når det gjelder radio og TV, så vet jeg egentlig voldsomt mye, både fra den perioden hvor jeg var aktiv og ikke aktiv. Jeg vet mye om alle de andre, holdt på å si mer eller mindre galne stasjonene. Det var mye galskap. Men det var noe bra også, da. Vet han Anders Bang Andersen, så dere ser uttaler seg på TV hele veien når det har vært store ulykker og sånn. Han startet jo med det på denne radio, Radio Vest. Han var faktisk en av de få som var flinke der. Og så han Mykletun, var ikke det han het? Ja, kanskje jeg husker navnet riktig, men ikke sant, jeg kan alltid klare å finne fram det de riktige navnene med å tenke litt. Altså, nå tenker ikke jeg dette jo om morgenen. Men jo, jeg kan den historien veldig, veldig godt, så det kunne ha blitt en TV-serie, en lange TV-serie. Så hvis det er noen som har lyst til å pumpe meg for informasjon, så gjør gjerne det. Jeg gjør litt av hvert og snakker så gjerne. Var det ikke det han sang Berge Furre? Nei, det var ikke Berge Furre som sang det. Det var jo Ole Paus. Det er ikke litt kjekt å høre. Jeg vet ikke om jeg har den liggende i clouden. Jeg vet ikke om det lar seg gjøre. Hvis det lar seg gjøre, så får dere høre den, men jeg tviler vel på at den ligger klar til avspilling. Nei, jeg tror ikke det. Men vi får se. Sitatet der, altså, der ifra Berge Furres Boogie-Woogie, det får meg til å tenke på noe meg og Knut, så det ligger på kommentarfeltet her rett, så det er lagt. Det må ha vært våren 1981, det. Ja. Det ble til og med politianmeldt av SV for det. Vi klippte sammen spørsmål og svar. Det vil si, i praksis så var det Knut som stilte spørsmålet, og så klippte vi sanger ut av, bedre av sanger ut som svar. Det var en politiker som til stadighet sa, leave me alone, just leave me alone. Men til slutt så fikk vi noe ut av han også. Dessverre det programmet, jeg tror ikke det er noen som har kopi av det. Jeg har spurt så mange, har dere opptak av det programmet, men politiet har det vel, men ikke sant, tror du at jeg får igjen det beslaget? De har også et spolebånd, så de beslagla i januar 1981, så jeg veldig gjerne skulle ha tilbake igjen det historiske materialet. Men jeg kan ikke snakke med politiet, jeg har ikke lyst til å ha kontakt med sånne mennesker, altså. Jeg grøsser når jeg tenker på politiet, hvordan de oppfører seg, altså. At det er en rase mennesker som er motstander av ytringsfrihet, som trenger seg inn på soverommene til folk som ligger og sover, ikke sant, for å stoppe kampen for ytringsfrihet. Nei, den der politiske sendingen. Jeg husker noen av svarene. Det var en som sang sånn, I'm on the top of the world, looking down on creation. Ja. Og så var det en som, verden fikk meg fattig. Hvem var det som sang det? Det var en som ikke hadde nok gass til lighter. Det var jo noen energikriser. Vi lurte på hvor mye gass den vanlige ville forbruker ville få. Og han svarer sang da sånn på engelsk, bare nok for leiteren. Husker noen hvem i all verden som sang det på engelsk? Det gjør ikke jeg. I hvert fall politikken til SV vel var det som var smoke on the water. Og så spurte vi Arbeiderpartiet hva de skulle ha landsmøte. Vi spurte, hva skal foregå der? Og så svarte de, pissing og puling. Jeg har ikke mer å si. Jeg husker ikke mer. Sorry, jeg stod gjerne presentert det hele.
synes det er tragisk at det har gått gale med oppbevaringen av de opptagene. Jeg vil egentlig si at jeg synes det er helt utrolig at det er så mye opptak som det er da som ligger i radioarkivet. Dere vet jo at det er en konto som heter Radioarkivet. Der ligger det masse filer. Her er det en som heter Siddes Radiopirat. Og der ligger det også masse filer. Det kaller det ikke videoer. Det er jo et bilde på dem da, men det bildet er ikke ment å ses, det er ment å høres. Og så er det en del av de videoene, eller filene da, hvor lydsporet er forbudt i Tyskland, så de ikke kan spilles av i Norge. Og jeg har et sånt prosjekt å begynne å rense de, men det er et langvarig prosjekt. Jeg skulle gjerne hatt en som kunne vært med på det, så rett og slett kunne fått passordet til en av de kontoene, og så vært med oss og rense filer. Altså det du må gjøre da, du må gå inn på filbehandleren på YouTube. Så går du på rett under der du får videobehandleren. Der står det noe sånn som, eller lengre ned står det fellesskap. Det er jo der vi leser kommentarene, men lengre oppe så er det copyright-anmerkninger. Og dette er jo alt mulig, altså ting som kan spilles, bare at, det er ikke, at du ikke kan tjene reklame på det. Men du må gå etter de som har sånne lange tekster på høyre side, eller eventuelt en liten gul trekant. De med gul trekant, de er jo forbudt over hele verden. Så klikker du der står at lyden er skrudd av, og så ser du, at, så ser du kafferen av de som er problemet. Det er ikke alle sangene som er like problematiske, det er sannsynligvis en sang som er problemet. Så velger du den, så er du fjern den sangen. Klikker du lagre, det vil jeg anbefale ikke å gjøre faktisk. Jeg vil anbefale å trykke lagre som ny video. Så går du inn i filbehandleren igjen, og så skriver du da sensurert foran der det står kopi, så blir det stående sensurert kopi av, så vet du jo for alle folk hva for det. Eventuelt forsvinner litt lyd her og der, for det er veldig irriterende når lyden bare forsvinner. Klokka blir litt nå, har i hvert fall passert over kvart. Skal vi se. Jeg trenger hjelp. Hvor mye er klokka? Klokken er, unnskyld. Ikke få hjelp å få av NRK-trollet. Jeg vet den i hvert fall. Klokka den er 16 minutter over 12 nå. NRK gjør troll av ord. Er det noe nytt her da? Er det noe jeg ikke har sagt? Hvorfor vil denne Fredrik Hauge ødelegge økonomien vår? Venstre er sure. Bare på grunn... Det er ganske sprøtt. Altså, det der 4,1% partiet, de fikk 3 statsråder. De burde jo være kjempefornøyde. Altså, 4% i valget og 3 statsråder. Ja, det er få stemmer per statsråd. Og så er Venstre sure på grunn av at de påstår at 3 statsråder er for lite. Ja, altså hvorfor Fredrik Hauge vil ødele økonomien min vår, skjønner jeg ikke noe av det. Fredrik Hauge, han er ikke noe greier å kommentere her. Da. Jeg blir pronosert. Nei, ikke sant? Det er ikke alle som har like gode håndskrift. Jeg blir provosert når trollet hevder at vi har for god råd. Vi har ikke god råd, altså. Hvorfor tror du at vi bor her i Merida? Tror du at det er for at vi har for god råd? Hadde vi hatt god råd, så hadde vi bodd i Norge, brukt varme, fyrt på, hatt en stor innklassert hage hvor du kunne sitte ute hele døgnet, året med svømmebasseng, oppvarme, så du kunne drete i været. Altså, og så er matvarene, de er så dyre i Norge at vi har jo ikke råd å spise, vi blir feilernærte. Sånn at vi vurderte da Spania, så skikte vi litt på hva det koster langs kysten.
så er de fleste nordmennene bor, sånn som Valencia og Alicante og forsovet via Ayosa og jeg vet ikke så mange som bor der, de bor vel mer i den rett sør for, det neste. Ja, koselig der uansett. Paradis kanskje. Men der det dyrt. Altså vet du hva de... Det faktisk vanskelig å finne en øl til under 3 euro på sånne plasser, sånn som det. Vil du betale 3 euro for en øl? Det var en bar her som prøvde seg på det. Da sa jeg til han at hvis du beholder den prisen, så kommer vi aldri tilbake. Så var vi tilbake, så han satt han ned til 2,5 igjen da. Jeg synes 2,5 euro for en halv liter øl helt på grensen til akseptabelt, det også. Men 3 euro, det kommer jeg aldri til å godta. Neida, vi har det ikke godt. Vi har daglig kamp for livet. Altså, i går så var det en stakkars, jeg kjenner han. Han har unger. Han var helt på gråten nærmest. Lurte på om jeg kunne hjelpe han med noe penger til mat. Men det har gjort så mange ganger at jeg måtte bare være så hard at jeg sa nei. Jeg sa bare rett og slett nei. Og han holdt jo på å grine, for han hadde jo trodd at han skulle kommet av gårde med en 10-15 euro av meg. Sånn så jeg vanligvis pleier å være ganske snille. Men jeg har rett og slett ikke råd, altså. Jeg har ikke råd. Altså, det er liksom mine penger, dette her. Altså, spanske staten må ta seg av spanjolene. Jeg kan ikke drive sosialkontor. Det blir feil. Jehovas vittner, ja, det er jo ganske... Det er jo en Jehova-fyr som har vært på døren her, en neger. Ganske koselig, så jeg liksom hatt litt problemer med å hive han ut, for han var koselig. Men, jeg vet du, jeg ser det at nå kommer opptaket det her til å stoppe øyeblikk. Vi må ta en pause, vi må se hvordan været ser ut, først i San Miguel. God morgen, her været fra San Miguel. I dag blir det en overskyet dag, rundt 15-16 varmegrader, og en vind kommer kanskje opp inn 5 meter i sekund. Så det er ikke så mye vind, men det er jo vind uansett. Men dessverre så blir det overskyet i dag. Solen kan titte frem på ettermiddagen. Så derfor ha en fortsatt god dag, eller rett og slett god helg blir det etter hver siden det fredag, så ha det godt. Ja, riktig god helg, Ove. Takk for den værrapporten. Ja, vet du at i dag så er det faktisk bedre vær. Riktig nok så var det kaldt i natt, da. Det var jo til og med frost til dere og så, men i dag så får vi bedre vær og varmere vær enn dere. Det er mer sånn som det skal være. Skal vi se om det er snø i Stavanger fremdeles da? God morgen, Jarl. Jeg overlater snakkingen til en god kommentator, så... Ja, her er vi her fra Stavanger. Ha en god dag. Ja, dere får se mer av været i Stavanger, og jeg skal kommentere det. Merre på Vestkysten Lokal-TV sin YouTube-kanal om en liten stund. Ja, nå har vel klokka blitt sånn 22 minutter over 12. Hva var det jeg sa rett før vi begynte på VR, når jeg fant ut at vi kom til å gå tom for tid? Jo, det var han koselige negeren som kommer på døren her. Eller jeg må si han kom på døren før han har sluttet. Jeg forstod jo første gang jeg så han at det var noe galt med han. For han hadde jo mentoren med seg, og jeg... For å si det sånn, når jeg lukte Jehovas vittner, så lukte jeg alltid rett. Men det tok noen dager før han... fortalte at det var det han var ute på, selv om jeg visste det. Han fant frem, det siste gangen jeg så han, så fant han frem mobiltelefonen sin, så hadde han funnet en video, sånn. Norsk video, norske sang.
egentlig en ganske... Begynnelsen på den var jo helt uangripelig. Det var sånn, la oss være snille med hverandre og leve i fred. Og tok mange vers før de første gangen begynte å synge om Jehova. Men jeg så noen videoen helt ut da. Og så spurte han egeren meg hva jeg syntes om den. Jeg syntes det var en ganske profesjonelt lagte video, sier jeg. Første halvdelen av han, den synes jeg til og med var ganske bra, men når de begynner å snakke om denne guden, om Jehova, da dette jeg av seg, for jeg er en fullstendig ukurerbar ateist. Det er ingenting du kan si som vil få meg til å begynne å tro på den guden din. Nei, men det hva jeg hadde gjort og opplevd for å miste troen min, ja, kan jeg si, det holder vel egentlig å lese Bibelen, så er det står mer enn nok der. Altså, hvis du ikke reagerer på Moseloven, så må jeg si at det, les Johannes åpenbaring. Altså, det er veldig greit å se at Johannes var veldig glad i syre. Hvor mye sopp han har spist før han skrev den der syretrippen der, det skulle jeg ha likt og visst. Så det har jeg lyst til å ta en diskusjon med dere. For dere er vel også eksperter på Bibelen. Så smilte han og sa, ja, det må vi diskutere. Men nå har vi det litt travelt, sa han. Så han hadde ikke lyst til å diskutere syretrippen i Johannes åpenbaring. Så det gikk, og siden har vi ikke sett det. Litt synd, for det var en veldig hyggelig neger. Jeg kunne godt tenkt meg at han var noe annet enn Jehovas vittne. Skal vi se om jeg har kommentarer da. Jeg har jo ikke sagt så mye om kommentarene enda. Skal vi se, Svele. Jeg kan for ikke kalle en spade for en spade. Hadde de snakket om lapper, så selvfølgelig lapper vet meg hva jeg er. Svele, det er en slags nynorsk det. Ikke snakke nynorsk, men snakke norsk. Lapper, ja. Lapper er ikke så forferdelig godt, det er ikke det. Hvis jeg vil ha øl eller brennevin, så vil jeg kjøpe det hva tid jeg vil, ja. Og så kommer kommentaren, ja, Norge har den tåpeligste alkoholpolitikken som finnes, og det er tydelig gjennomspeilet i en usedvanlig tåpelig bruk av alkohol. Full av spektakel og overstadig beruselse, ja, det er jo egentlig helt sant, det er Knut. Så... Jeg har sett fulle nordmenn her i Merida. Hvor mange? Jeg har sett meg, jeg har sett Endre, jeg har sett Dag Arel, jeg har sett Sigurd. Per var vel aldri full? Jeg tror ikke det. La meg si at de fulle nordmennene jeg har sett her i Merida, det er de som har vært på besøk her. Men faktisk ikke alle, for jeg tror Per faktisk aldri var full. Det er ikke den smaken av øl, men jeg tror aldri han var full. Så vi kan ikke telle opp antallet som har besøkt oss heller. Og så var det en som var 16 år, han fikk jo ikke lov å drikke. Han var jo hatt ungene til familien også på besøk, så hvis du regner med de, så er det faktisk ganske mange som ikke har. Men det forandrer ikke det faktum at de eneste fulle nordmennene jeg har sett her i Merida har vært våre gjester. Spanjoler gjør ikke sånt, altså. De har det kjekt, men de drikker seg ikke fullstendig fra sans og samling. De har litt mer... Ja. Skal vi se, 5,5 milliarder i lisens, ja, jeg er helt enig at da har de råd i stativ, det var det jeg var ment at, ikke sant, bildet skal ikke stå sånn, altså, ikke sant, når NRK holder på å lage Dagsrevyen, så går bildet opp og ned og sånt, det ser helt sykt ut, for bildet skal stå i ro, altså, sett det på stativ, jeg har ikke råd i stativ, jeg bruker en sånn bokstøtt, så det blir ikke helt perfekt, men jeg prøver nå i hvert fall å gjøre det så stabilt jeg kan da. Men se nå hvor de har kamera oppå der, altså sånn som amatørene gjør. Ser du akkurat som det skulle være tatt ut av MTV, Music Television, de holdt jo på sånn kamerarocking. Ja.
Vet du, før i tiden så hang du opp hvitløk. Ola slutter med det. Du vet, ikke vampyrer ser problemet lenger. Anbefales. Jeg måtte kjøpe bacon og indrefilet av svin, for at ellers risikerer han å få halalkjøtt. Ja, det er fandenskap. Altså, hvis du ikke kjøper svinekjøtt, så risikerer du at det halalslakter. Og det vil vi ikke ha. Kongen har siste ord i statsråd, så han kan si at han ikke vil ha den store damen. I hvert fall ikke før de har fått avslørt hva hun egentlig har gjort i skogen på denne bryllupsnatten. Jeg får støtte med syn på World of Warcraft at det er et livsfarlig spill. Ja, ikke bare det. Andre dataspill også. Store skjeve grande. Ja. Nei, skjei. Skjei grande. Men altså, ikke sant, skjei. Du vet hva det er? Det er en sånn ting. En stang, og så er det en sånn fordypning sånn. Så du kan for eksempel ta ned i suppe, og så kan du med denne skjeien ta og så tiltale suppe sånn veldig enkelt. Hvis du googler dette her, så vil det stå se gaffel, og på gaffel så står det i motsetningen til en skjei, så er denne ikke tett, men består av noen spiler, og er dermed uegnet til å spise for eksempel suppe med. Men så, du har sikkert vært og altså, kjøpt sånne billige skjeier hos kinesere du også. Og det er ikke alltid de like bra. Vet du at nå har det blitt avslørt, det kom et falskt parti med skjeier. Akkurat sånn som hudene skjeigrande, bøyd feil vei. Altså, se på denne skjeien. Ikke sant? Du vet at buen skal gå den veien. Men denne er jo buet den veien. Så hvordan skal du spise suppe her? Skal du liksom duppe den i suppe og så håpe at det legger seg en liten dråpe på toppen der? Nei, dette er sånn typisk sånne feilvareskjei som er bøyd feil vei. Tenk deg hvor mye suppe du kan få med på den måten. Nei, det er akkurat så hudene skjeigrande feilvare. Hadde vi bare hatt en Gud, så hadde vi sluppet alt dette, og ikke minst været. Ja, jeg synes jo synd på dere som har snø i Norge. Ja. Det er klart med en psykolog etter hvert natt. En bryllupsnatt i en skog. Uansett hva du har gjort i den skogen en bryllupsnatt, så må du være psykolog. Jeg har jo ikke med dette hevder noen ting som helst, så det må vi bare si. Nå må vi se, det var det. I går så haklet jeg jo inn på kommentarer mens jeg på så rendret også. Skal vi se om det har kommet noe nå? Hvis ikke så får vi jo bare avslutte. Nå må vi se. Stig Vellene har forlatt gruppen. Ja, det var det jeg snakket om. Den fandenskapen med disse gruppene. Altså, hva fanden er den gruppen, og hva kan ikke jeg bare sveipe vekk hele gruppen? Jeg kan sveipe vekk meldingen, men jeg gjør noe i hvert fall det da. Men jeg vil slette gruppen, jeg vil ikke være med i noen gruppe. Ærlig talt da, så hvis dere virkelig ikke har lyst til å være venner med meg på Facebook, så legger jeg meg til i grupper. Jeg sletter alle som legger til meg i grupper. Men jeg sletter ikke alle fordi at dere er uenige med meg. Det synes jeg er helt idiotisk. Alle kristne som sletter meg bare på grunn av at jeg er ateist. Det er det dummeste jeg vet om. Hva slags diskusjon blir det da? Skal dere sitte sånn innavlet sånn halleluja, halleluja på bedehusene deres? Jeg ble jo tvungen til å gå på bedehusene når jeg var liten. Jeg synes det var rett og slett veldig skremmende. Var på Frelsesarmeen, jeg ble tvungen til å gå. Ikke av foreldrene mine, men av en bestemor, som var sånn overkristelige. Og de hadde jo da en sandkasse, hvor vi lekte med jomfru Maria, så kalt, og lurte på hvordan jomfru kunne få unger, og lerte hva puling var og sånt. Så det var mye så bra som skjedde der.
Men når vi gikk opp I denne rikets sal, nei det heter den ikke, det er jo hos vittnes av rikets sal. Opp I salen I alle fall, der stod det noe sånn, det var jo liten da, så jeg forstod det ikke helt, men jeg forstod det stod eldstoler, og så stod det blå, og jeg synes det var så skremmende at jeg synes det var helt på trynet. Jeg fatter ikke at folk kaster vekk livet sitt på sånt, men det en annen sak. Jeg synes det helt idiotisk å slette meg fordi at jeg ikke kristen, og at jeg synes at kristendom dumt. Jeg sikker på at du som måtte være kristen synes at jeg like dum. Men ok, slett meg da. Jeg driter vel jeg I. Hvis jeg, en ting som helt sikkert, jeg kommer ikke til å være den som forandrer meg I alle fall. Det skal jeg love dere. Jeg har en vis kommet til verdens ende, det holdt jeg på å si. Hvitløk erstattes med bacon, det har man jo fått med. Legemidler som så dyre at staten lar folk dø, I stedet for å tillate THC som nesten gratis, det har man jo for så vidt snakket om hver dag. Ja. Ja, nei, vi har kommet til verdens ende. Ja, jeg ikke noen tvil om det. Ja. Dette var den lappen hvor jeg hadde skrevet om han, Jehova Negeren. Journalistene må finne bevis mot den store damen som nå skal rasere kulturen og ja, det synes jeg det hadde vært veldig bra. Så var det denne om å bli pornofisert. Det var ikke det det stod om stort fokusert. Også Venstre som var sure på tri. Og Hauge sødelig økonomi. Og denne sendingen en skandale. Ja, det bare et notat til noe jeg skal laste meg fra YouTube. Det. Denne sendingen en skandale. Men kanskje han var det. Kanskje det på tide å gi seg noe. Vet du at det... Jeg synes nesten det litt gale å slutte uten å vise luften for alle, men jeg har vist den så mye I det siste. Så blir alt så langt, så tar det så lang tid å rendre. Vet du hva jeg tror heller vi gjør I stedet for I dag? Vi ser halvparten av gårdsdagens, ikke egentlig videoblogg, jeg lagde den ikke som videoblogg, jeg lagde den som en stemningsrapport. Den lastet jeg opp til Facebook. Vi kan jo se de siste oppdateringene om hvor mange som har sett den I løpet av, ja, nå det vel 14 timer siden jeg lastet den opp. Og den har da på Facebook I løpet av de 14 timene så har den fått, ja, 1324 visninger og 4 delinger. Så det ikke YouTube så ting, det ikke det. Men, får jeg fortsette her også. Nei, men en del av disse stemningsbildene, de ble jo allerede vist I kaffebloggen I går. Så nå tar jeg med den delen som ikke ble det. Så får dere ha en riktig, riktig god fredag og riktig, riktig god helg alle sammen. Og så kommer det jo noen VR-blogger etter hvert og... Både på Vestkysten lokal TV og på, hva man heter, RTV Kjempo Merida, det vel han heter? Ja. Så dere får gå der. Der der, hva klokka nå? Det kan ta en 4-5 timer, altså. Det sinnssykt så lang rendringstid det tar for tiden. Men, det får bare være. Det kommer når det kommer. Riktig god fredag. Klokken unnskyld. We will fly. Thank you.
If you don't have any art, you're pretty much lost. Her NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. If you don't have any art, you're pretty much lost.